It's a release, I'm in your ass. Hi. Hello. Marcus. Hi. Hello. Brother. Nice to meet you. Nice to meet you. Who's that? Nå skal vi sjekke kameraene. Hun er en veldig interessant fotball. Lærer meg et par triks. Triks, du? Ja, så, noe enkle triks. Ja. Super. Hun er syk god. Tror du du kanskje får? Come on! Jeg blir helt svimmel. Hei! Faen, altså! Thank you.